Du, jeg ønsker meg en liten valp til jul. Ja, jeg ønsker meg sukker til jul. Og kanskje noen pepperkaker eller sånt. Det er deilig. Ja, hva ønsker du deg til jul? Jeg ønsker meg nye vanter og en stirangs. Det skal vi få nå. Jeg ønsker meg klær til jul. Jeg tror at jeg gjør det, Kalle. Jeg ønsker meg egentlig ikke det.